Hallo folkens og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video i dag på Gunmull. Da spiller vi litt Squad Battles. Nei, hva søren, det hadde blitt mål. Det hadde blitt mål. Mål, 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 mål. Ok, så da tar vi den. Småling fremme, han er midtstopper. Han gjorde litt dårlig passning og bare smert. Ah, det var nesten. Boom. Boom. Ah, det er nesten Giru. Oh my, my. Fuck, shit, man. Could have saved that with his eyes closed. Nei, helt sikkert. Du må være med da, din franske tulling. Jeg kunne kjøpt Giroud et bedre kort. Team of the week. Nei, et annet. Åh, jeg glemte hva det heter nå. Åh, helsinke. Kom an, så går. Ja da, hat-trick til Giroud. Men han er Alderweireld, eller hva han heter, han er fra Tottenham 86-rate og midtstoppere. Midtstopper, han er, ja, dere vet sikkert, han er belgisk, det er, jeg glemte om han er belgisk, eller ikke. Nå er vi litt sånn ukonfessert her. Oi, parker bussen. Giroud. Hva skudd var det der? Ok, greit. Han var toucha. Ja, det var han. Ja, det så ikke uansett. Oh my god, det var nærme. Legg han frem. Hva i søren? Ok, nå leker jeg bare, ok? Jeg er på nybegynner og leker litt. Jeg bare leker litt med nybegynner. Hva er dette her da? Nå gjør det folk on the wick. What you mean? Drew, han er en flink gutt i dag. Kanskje han kan bli vår nye toppskåre? Tror Fernandes er det da? Eller er det bare Williams, Danny, bang! Williams. Williams. Jeg skal bare si et spørsmål. No. Hæ? Hva sier han? Nå? Nei, ikke den tom for strøm. Jeg er tom for strøm. Jeg hadde en avstand lyd. Men, helvete. Bare ha av mikrofonen da, ok. Så jeg tror det er best lyd når jeg har på mikrofonen. Det har han med. Så
eller Sterling da. Ja, du må inn, og så legger du ditt dårlige innlegget. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Hva er det pause nå? Så fort. Oh my god. Nei, det var kanskje ikke fort. Må gjøre det bitte ved. Han her er... Ja, hvem skal vi bytte med? Han der, han er inform, slapp av. Han er inform. Dritgod. Inform. Kanskje vi kan bytte han innpå da. Han er egentlig høyre mitt, men jeg har han i La Liga-laget. Han gikk for 15-13 går. Og så... Nei... Ja, sånn ja. Og så bytter vi Modric innpå. Ingen i klubben, bare Ferdinand og David De Gea. De er lånekort, alle andre, de er vanlige kort. Jeg skriver i kommentarfeltet om jeg er god i FIFA, du skal få se lagene mine etterpå. Du synes sikkert at det er dårlig, men... White. Du sier det. Bang, skal han prøve, ser han. Bang! Nei, hva søren? Skal vi se her. Søren for det. Ei. Oh my goodness. Skal vi bare ha litt leikestue med Giroud? Kan han nå drible? Oh yeah, det kan han litt. Han er 82 rated, sånn som Martial. Og han, I love Martial. He's good. Han er Jarstein som keeper. Akkurat kanskje ikke den beste keeperen da, men litt god. Skal vi begynne å spille bak til keepers milliven til Giroud? Giroud, han er det offside. Jeg også har Torres, og så er det Bakambi. What the fuck? Det må jeg jo mot noe i. Andre, sånn F-A-I-M. Jeg kan si på engelsk ting da. Gjør det til vanlig uansett. Av og til sier jeg ting på norsk da, men når jeg ikke lager YouTube-video. Han må være der inne liksom. Hva søren? Din dumme, teite unge. Hva var det der? Det er fint. Og så bare bang, så smeller han langt over i publikum. Det er stygg fotballbane. Eller jeg kan ikke si at den er stygg, men hvis den motstander sin, hvis det var han, jeg vet ikke hvem det er sin. Jeg tror det er min da. Oi, det var lett med Giroud. Er det så lett med Giroud? Jeg gulter, men jeg har ikke liket med min nyvinner. Jeg har spilt på amatør, halvproff, profesjonell. Og litt sånne ting nå. Så... The other very off color. Now it's with Wayne Rooney. It's looking good this move. Here's Renato Sanchez. It's nicely worked until that point when it broke down. Now they've got to try and regain possession. Well, it's easy here for the keeper. Nei. Ok, jeg bare tullet litt nå, ok? Jeg bare tullet. Kidding. Jeg bare tullet litt. Det er litt gøy å lage litt sånn. Ja, Bofor, dine skal faktisk legge inn på. Den er fin.
den skal spille i mål. I mål, Giroud. Ikke utenfor din bode gutt. Det er nesten da. God. Nok er mye penger igjen. Fattig. Jeg brukte over 30.000 på han. Nei, jeg brukte 28.000 på han er alder vi gjeld. Og nå er det 9.000. Og nok er penger igjen. 9.009 kroner eller noe. Coins mener jeg. Oi, det der er fin takling, ass. Bang. Royo, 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 bang. Så smeller det, Giroud. Klarer ikke keeper den. Klarer ikke keeper den. Oh my god. I am good. All for that. Hva er det bytter om? Den tog streven. Ja da. Skal få prøve seg. Bofold, han er sliten. Litt hvert fall. Denne Winlands, han lykker på. Okay. Williams skills. Kanskje. Here's Renato Sanchez. Fernando Torres. No, barum, barum, boom, boom, boom. Bungi smoking, moon crack. Holy crack, man. Oh, no. Nei, ikke rødt kort da. Hva skal vi gjøre nå? Nei. Oh my god. Litt elendig. Skal jeg til å slenge meg dit, men vi skal lede. That's a moment for at least the fans to treasure. They've seen their team score today, but not too much in the grand scheme of things, is it? They've realised that. Bang! Yeah. Oh, that's such a classy goal. Harder. The way they moved the ball about there, Martin, before creating the chance was really good. They picked the right pass every time. Yep. Yeah. They have it. The keeper's got no chance. It's so hard to hit. Team really on their game today. Other very off colour. This could lead to a chance. It's good attacking play. Olivier Giroud. Giroud, okay, skal du gå med ballen da? Ta den liten pizza på finte. En pizza på forsvaret, man. Bang! Still a chance in there off the goalkeeper. Oh. That's a good spot. Han er veldig god. Se nå, han bare bang. Søren, jeg må ikke lage noe rødt kort eller noe. Alla gult, siden da blir La Liga laget mitt. Litt sånn sint. Puff, den er fin. Den er fin. Jeg vil ha mye William videre med. Nei, vi bare gjør det selv, vi. Kanskje jeg skulle kjøpt... Åh nei, jeg skulle kjøpt Lacazette. Nei, hun går for dritlig. Anna, jeg vet ikke hvor mye hun går for. Hun er i hvert fall god. He's good. He's good. He's good. He's good. Good. Good
Och Giroud kanske han kommer förbi försvaret. Anfallet. Satan. Och han skott alla målen. Han gjorde så suveränt bra. Gullungen. Ikke en god gullunge. Lær dere i ikke gøy. Assister. Da har vi gjort alle disse sølvgavepakken. Ja, vi får 4. Da kan vi pakke med 3 vanlige spillere. Og vi gjør den. SPC-en. Ja, vi har det. Jeg har gjort alle daglige oppgavene. Men jeg har ikke gjort alle disse ukesoppgaver. Jeg har ikke gjort én. I'm writing in that. Jeg har gjort mange av disse her. Nei, ikke mons. Hvor den? Jeg hadde jo flere. Rett opp litt høyt. I don't know, I'm getting good. No, I'm getting good. Dine har vi kommet oss veldig langt på. Da tar vi dine bransjeoppgraderinger. Vi har flere bransjer. Are you crazy, motherfucker? Be me. Okay. Maybe. Skulle hatt noen flere. Jeg vet det, det funker ikke med dine. Det funker en rare. Hinge. Alla. Det han. Det står ju då. Guldspillarpacka. Nej, kanske inte. Premium guldspillarpacka. Den er vanskelig, ja. Så kan jeg lille at den dynner. Her er det laget mitt. Ikke det bra? Vi må dessverre bruke en spansk. Å, herregud, vi var godt langt ned. Bare kidding, we feel. We can use him.
Hvor lenge? I en kamp. Oh my god, vi er lucky. Litt sånn sitt lag ut. Og så det andre. Ser sånn ut. It's nice. Koile legger i spiv. Ingen som kjøper opp. Da. Ses en annen dag. Ser dere kanskje i morgen? Ha det bra.